Det en prosess som pågår i dag mellom erkefiendene Iran og Saudi-Arabia. Vi har fått besøk av Midtøsten-ekspert, forfatter, tidligere advokat og medlem i IKAI for kynnerteam, Ragnar Hatlen. Velkommen til deg, Ragnar. Tusen takk. Hyggelig å være her. Så fint. Iran og Saudi-Arabia har gjennom, gjennom mange år vært erkefiender. Ja. Hva kan du si om den historikken? Det egentlig en historikk som går på at de begge to interessert i hegemoniet i Midtøsten. Saudi-Arabia den største sunni-muslimske staten i verden. Og Iran på sin side den største shia-muslimske staten i verden. Så de har tradisjonelt sett vært fiender i veldig, veldig mange år. De betrakter ikke hverandre som å ha den rettmessige tro innen islam. Så du kan si at Saudi-Arabia på sin side de har, har tradisjonelt hatt et godt forhold til Amerika. Så allerede i 1945 så inngikk de en avtale, altså Saudi-Arabia, med Amerika. Amerika lovte på sin side å støtte dem i forhold til sikkerhet i Midtøsten, mot at Saudi-Arabia skulle produsere olje for verden som skulle være rimelig. Så USA var avhengig av saudisk olje? Ja, kan du si, det er helt riktig. Nettopp. Og det er jo på en måte sånn at det er det ikke lenger. Nettopp. Det skal vi komme litt tilbake til. Men du kan si den dynamikken mellom Saudi-Arabia og Iran har jo vært veldig opp og ned. Og i 2016 så hadde vi et i Teheran så hadde man noen folk som angrep den saudiarabiske ambassaden. Ja. I 2018 så hadde vi den Jamal Khashoggi Khashoggi-saken. Og der opplevde jo Saudi-Arabia at de ble kritisert veldig fra av den amerikanske presidenten, som egentlig blanda det personlige i forhold til Salman bin Laden, som kronprins i Saudi-Arabia, og politikken. Mm. Og det blir veldig personlig, og det har gått inn på Saudi-Arabia veldig. Og så var det jo atomavtalen som ble inngått fra USA, ja, med Iran, ja, som saudierne opplevde som at, altså at, man ikke, at USA ikke garanterte, ja, for at Iran ikke fikk atomvåpen. Riktig, det er også et aspekt. Og det er et aspekt som førte Saudi-Arabia nærmere Israel, faktisk. Mm. Fordi at de måtte støtte seg på Israel, fant de ut. Fordi, ja, at det var den eneste de kunne støtte seg på. Og så skjedde jo det i 2019 i forhold til at Saudi-Arabia angrepet fra Iran med missiler og droner fra henholdsvis Irak og Houthiene i Jemen, som en proxy av Iran. Mm. Hvor de så at Amerika ikke var med. De skjønte ikke egentlig helt hva som hadde skjedd i begynnelsen. Og de fikk ikke nok støtte. Så du kan si fra deres side så ble det nok et nederlag i forhold til USA, til Amerika, hvor de følte at de må stille seg spørsmålet, har de virkelig Amerika i ryggen lenger? Ja. Og det er jo en veldig alvorlig situasjon når vennen din, den beste vennen din, som skal sikre din, stå for din sikkerhet, ja, så svikter gang på gang, man blir usikker. Så spørsmålet er, hvilke hender skal vi legge våre hoder? Ja. Fordi saudierne egentlig var avhengig av et amerikansk beskyttelse dersom en krig skulle oppstå. Ja, det er jo slik at Amerika er jo den største, desidert største militære makten i verden. Mm. Slik at det er en voldsom betryggelse hvis du får garantier for Amerika. Amerika på sin side, de under Obama, så blir de selvberget på olje selv. Mm. Og de til og med eksporterer olje, sant?
Og så de er på en måte ikke så interessert virkere for Saudi-Arabia i Midtøsten lenger. Nettopp. Så derfor så må Saudi-Arabia tenke nytt. Fordi hvis ikke Amerika kommer inn og garanterer deres sikkerhet, så kan ikke de bare sitte der uten å gjøre noe. Og det er nok litt av bakgrunnen for at nå Saudi-Arabia, gjennom Kina som megler, har nærmet seg Iran. Det er litt spesielt. Ja. Det, hva er årsaken til dette? Det er nettopp, litt av årsaken er nettopp at de står mer alene i forhold til sin tryggeste faktor, nemlig Amerika, ja, som lovte de sikkerhet i 1945, hvor de er veldig usikre nå, ja, og hvor de må se fremover. Mm. Det at de henvender seg eller går til Iran og normaliserer forholdet med Iran, har nok også kanskje noe med at de vil ønske å signalisere til Amerika at nå må de kjenne sin besøkelsestid. Akkurat. Og komme inn og gi dem sikkerhet. Nettopp. Så du kan si man har en situasjon hvor man står overfor at det kan bli dannet mye større allianse i Østen mot Vesten. Mm. Og det har også sin årsak veldig mye i den krigen mellom Russland og Ukraina. Forklar. Ja, og årsaken der det er at Vesten har jo i mange år så har de hatt et regime av å sanksjonere Iran, Kina og nå Russland. Mm. På samme måte så viser de at de ikke har evne og vilje nok til å sette makt bak kravene og for eksempel gripe inn overfor Iran. Mm. Derfor så føler de med sin kulturelle tankegang og sånn at det er ikke så farlig. Sanksjonene, det kan de leve med, og det har de klart å leve med. De har nok influert på Russland en del, men de har bare snudd seg mot Kina, men også mot Iran, Nord-Korea, og de ser også muligheten for en koalisjon mot for eksempel India. Så her er det i ferd med å skje veldig mye. På samme tid så har vi Israel som frykter at Iran skal få atomvåpen. Mm. Og som da må velge, hva skal de gjøre? Det ene scenariet er jo at Israel har støtte fra Amerika. Mm. Hvis de har det, så er det ikke noe problem. De mener jo selv at å ta ut de arsenalene som trengs å ta ut fabrikkene, atomvåpenfabrikkene, som er Iran, det skal ifølge israelske etterretningskilde kunne gjøres med et flyangrep med 2 timer. Så skal de kunne få tatt det ut, faktisk. Så det er ikke noe snakk om noe big sak her, egentlig. Det er snakk om et raskt og kjapt angrep, og så er det over. Men det vil troligvis komme en respons, ja, fra Hisbollah. Hvis de ikke har støtte fra Amerika, mm, hvis ikke Israel har støtte fra Amerika, så vil det komme, i alle fall komme respons, og da vil det bli en del angrep fra Houthi i Yemen sikkert, fra Libanon, Hisbollah, ja, Libanon, fra Syria, fra Gaza, som vil bli selvfølgelig vondt for Israel hvis de står alene. Hvis de på det, derimot har Amerika med seg, så vil jo dette bli noe helt annet. Det vil bli da en situasjon hvor Houthiene, Hisbollah, Syria, Hamas på Gaza vil tenke seg 2 ganger om. De har ikke lyst til å få hodene kuttet fra skuldrene,
Så de vil nok være veldig mer tilbakeholdt, kanskje ikke vil se noe særlig angrep på det. Så det her er to forskjellige ting. Og det som skjer nå, det er jo selvfølgelig at etterretningstjenesten på høyt nivå, både i Saudi-Arabia og i Israel, de har nok kontakt med Amerika for å få støtte. Fordi det her er ikke noe som den tilnærmingen mellom, altså den tilnærmingen som skjer mellom Saudi-Arabia og Iran, det er ikke noe veldig villa handling fra Saudi-Arabia sin side. Det er en handling hvor de føler seg presset, de må ta standpunkt, de må tenke på fremtiden og tenke på hodene sine. Så hvis Amerika kommer inn og sier at det er ok, vi går inn, vi støtter dere, vi skal garantere sikkerheten deres, så vil nok Saudi-Arabia velge den fronten, og da kan de på sin side tilby en del ting. For det første så kan de tilby en større allianse med Saudi-Arabia, de kan trekke inn Indonesia, Pakistan, kjempestore land, inn i alliansen med Israel, golfstatene. Så det kan bli en kjempemessig sak. I tillegg så er det jo sånn at Biden har jo kommet med et forslag som også Saudi-Arabia kan bidra med, og det er en ny handelsvei. Hvis man tenker seg India, da, så kan jo, man tenke seg at veien går gjennom Pakistan til Abu Dhabi, før Hormuz-stredet, hvor Iran ønsker å kontrollere. Sant? Kan gå inn, handelsveien kan gå inn Abu Dhabi og gjennom en tog, med tog videre gjennom Saudi-Arabia til Jordan, og videre inn i Israel og skipes ut i Haifa, for eksempel, som skip. Da vil man spare en måned gjennom Rødehavet og Suezkanalen. Så dette her er jo en enorm fordel. For det tredje, hvis dette her vil skje, det scenariet der, så vil Israel kunne gå inn og si, ok, vi går inn fullskala i og støtter i Ukraina, i krigen mot Russland. Akkurat. Og den teknologien som Israel har militært, den skal ikke undervurderes i en sånn situasjon. Hvis de går inn med sine våpen og hjelper til, så vil nok kanskje det bli det som får dette til å snu for Ukraina. Så det er litt av de scenariene som er her, altså. Det er det. Hvor dyp er egentlig frykten i Saudi-Arabia for Iran? Den er dyp, og det er klart at det er ikke noe de ønsker. Det er å gå inn og omfavne Iran. For de vet at Iran, har aldri så å si vært noe man kan stole på. De har et langsiktig mål. De ønsker, det er ikke så mange som vet, men de ønsker for eksempel også, og de er sterkt inne i forbindelse med Marokko, altså Iran, gjennom sin proxy Hizbollah i Sør-Libanon. Og hele poenget er at de ønsker å få kontroll over Gibraltar. Samme er de inne i forhold til stredet mellom Rødehavet og Indiahavet utenfor der. Det er jo en voldsom flaskehals på en måte. Det er vel bare en 20-30 kilometer sånn anslagsvis fra den ene til den andre siden der. Det ønsker de å få kontroll på, i tillegg selvfølgelig Hormuz-stredet. Og det stredet som også ligger gjennom Malaysia og Indonesia. Så de har store ambisjoner så langt.
som og veldig bestemt og så langt veldig bestemt på å få kontroll på mye større områder. Nettopp. I kjølvannet av det som er kalt for den arabiske vår, så har jo Iran bygd en akse fra Iran gjennom Irak med mange soldater i Irak, militære baser i Syria og inn i Libanon gjennom Hezbollah, til Middelhavet og til Israels grenser. Ja. Det er jo allerede opprettet, og derfor Israel ofte går inn i Syria for å eliminere iranske baser i området. Så vi er i en situasjon som er helt annerledes enn for 15 år tilbake. Geopolitisk i Midtøsten. Det er jo et dramatisk jordskjelv, eller en stor forandring i regionen. Jeg tenker på Libya, Irak. De eksisterer jo ikke mer. Dette var litt betydelige stater i Midtøsten til de arabiske liga. Syria er det ingen som vet fremtiden til. Det er et land som ligger i ruiner. Hadde det ikke vært for Russland, så hadde landet vært knekt. Så det er mange endringer som pågår her. Ja. Det er det, og men det er klart at Teheran, Iran, de har jo veldig lenge uttalt at de ønsker å utslette Israel. Og jeg var jo ute allerede for et år eller to siden, og sa at det lå an til en simultan trifrontskrig, fem-frontskrig, mot Israel. Og det er fortsatt scenariet at Iran, de kan i dag angripe fra Irak, hvor de har missiler langt rekkende, via shia-muslimiske grupper i Irak. De har Houthiene i Yemen, de har Hamas på Gaza, de har Syria, de er involvert i Syria selvfølgelig, inne med mye mannskap og militærpersonell. Og selvfølgelig Hezbollah i Sør-Libanon. Så her er da egentlig snakk om at de går skrittvis med å prøve ut Israel. Men så jo nå, for kort tid siden, for første gang så angrep de fra 2-3 punkter. Fra Gaza, fra Hezbollah, i Sør-Libanon, og vel også fra Syria. Og det er første gang man har sett det. Det er jo mer sånn en uttesting for å se om Israel kan svare på det. Heldigvis er jo Israel velkvalifisert til å forsvare seg. Men det er klart, det er jo vanskeligere jo flere fronter som kommer samtidig. Dette er spennende, og hva som blir veien videre i Midtøsten, det blir spennende å se. Tusen takk, Ragnar, for at du tok deg tid til å være med oss i denne sendingen. Og vi takker for å følge her ifra samtalen, og følg med videre i programmet.
sing.